Laget ditt har nettopp spilt kamp mot Notaten, og det har vært 4-1 seier til slutt. Hva synes du om kampen? Ja, det var ikke et mål for lite herfra. Vi brente noen enormt med sjanser først, og så fikk de en mulighet til å skorte. Så ble det litt under bakken, men guttene stod på og visste at de kom til å komme sjanser andre gang. Så det var forløsende når bare huset inn et par mål der. Og Martin kom i gang med scoring av Sigurd også, så det lovet godt. Var det et taktisk grep, eller var det en skade på Soltvedt som måtte ut der? Nei, det var vel at jeg ville komme under, og jeg følte at jeg hadde lyst til å gjøre byter. For kampen det forandret seg litt, så det var det til at jeg får en Badu der, som vi vet, vi trengte scoringer, og så det var vel da. Det var mot Joakim, men jeg følte at han en annen type spiller og en spiss som jeg kan, som kan score mål. Så var det for gjorde det da, det var ikke å ikke vente så til pause heller. Så, nei da, så man slår han i dag at man fikk seg lytte på å vann. Det er godt for gutta nå å få en seier og en lenge siden sist. Så ja, en opptur inn mot en liten pause nå inn i påsken, og så har vi Rødfoss her også. Som jeg har sagt, 6 poeng i kampen er det nødvendig skal vi henge med i den som gutta anfører oss. Du sier at det blir på en måte en 6-poengskamp fremover, så, og føler du at laget på en måte går i krigen og prøver så godt det kan? Liksom? I dag fikk jeg litt sånn, jeg følte at i dag var vi litt tilbake der vi skal være på andre banene og skikkelig trøkke oss og skape sjanser. Og noen gang så maler vi i stykket, vi springer i senk, og det er sånn vi må være. Så gutta her har vi klart det, vi får skåringer, får litt kjøltillit, så forhåpentligvis kan dette gi litt kjøltillit inn i kampen som kommer. Det var i grunn av, så takk for det, så får du lykke videre. Takk for det.